bortsett fra litt knott og mygg, så er det helt utrolig fint å gå her i Lillomarka i dag. Akkurat nå er det litt overskyet, men det har vært sol og fint i hele dag. Så det er helt flott. I dag har jeg vært ute og testet de nye fjellskoene mine, så jeg prøver å vise det. De er, nå har jeg gått noen kilometer med det, og de er utrolig gode å gå i. Så jeg føler meg enda tryggere på at jeg skal ha i hvert fall veldig gode sko å gå med til Jotunheimstien om litt over en måned. Som du ser så er det knallfint her i dag. Utrolig fint terreng å gå i. Som sagt så har jeg gått noen kilometer i dag. Jeg kommer til å gå noen til. Jeg prøver å gå så lenge jeg klarer. Jeg hadde håpet eller trodd at jeg ville få litt gnagsår i dag, men foreløpig så har jeg ikke kjent noe som helst. Så det var sko som passet 100%, passer 100% fra første dag, og det er litt uvanlig, men jeg håper det er et godt tegn. Helt sikkert, de virker utrolig gode år.